Hei alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så er jeg blitt litt friskere, fortsatt tett i ørene og litt grann vondt i halsen, men forhåpentligvis så blir det borte. Og nå så tenkte jeg å ta og lage meg noe å spise. Da er det litt mørkt, sånn jeg tenkte å lage noe å spise, og ettersom jeg er asiat, så må jeg ha nudler. Nå er jeg litt usikker hvor mine nudler ligger, da. Jeg tror de ligger her. Sånne nudler. Det er Mr. Lee. Det er ikke verdens beste nudler, men det funker. Så da må vi jo ha kasserolle, så man har vann oppi. Så får jeg koke nudlene mine på en sånn litt spesiell måte, da. For jeg har litt mye vann, for jeg er veldig glad i den sausen, eller saften. Men jeg spiser ikke, jeg drikker ikke så veldig mye av den saften. Men det er godt å ha, da. Da er nudlene mine ferdige, og jeg måtte spise litt is. Så sånn ser det ut. Det er helt sånn der standard Mr. Lee, da. Og hver gang jeg sitter og... Oi, hør på den stemmen der. Hver gang jeg sitter og spiser nudler, så pleier jeg å se litt på TV og litt sånne ting. Så jeg aner ikke hvorfor, men jeg får i hvert fall se en timelapse på hvordan, ja, hvordan jeg sitter og spiser. Og så skjer helt hva som skjer, da. Så jeg egentlig bare sitter i sofaen og ligger i sofaen og spiser nudler, da. Så jeg spiser nudler, og det var jo godt som vanlig. Det var ikke så veldig mye smak på grunn av at jeg har ikke helt smakløkene på plass. Men så skillet jeg litt med litt Netflix og serie der. Og jeg så på Blacklist. Og hvis du ikke har sett Blacklist, så anbefaler jeg at du gjør det. Fordi det er et fantastisk spennende serie. Jeg har i hvert fall fått tilbake Ronny min, og det er jeg veldig, veldig fornøyd med. Den står her. Eller står ikke der, den ligger oppi den kassa der, da. Så det er spennende, skal vi se. Yes, der kom jeg ut, og jeg har jo møtt naboen min, han her. Han har begynt med å lage litt kortfilmer, eller med noen venner også. Ja. Kan du fortelle litt om den? Det handler om at jeg er liksom litt sånn slem, da. Og så er det liksom mobbete, bøllete, da. Og så er det en gjeng som jeg da kaller loser-gjengen, da. Det er ikke bare han som er rollen her, det er jo blant annet hun. Hva er det din rolle? Hun heter Mahin som rolle. Og så er det at hun er liksom en av gjengen, loser-gjengen. Hun er mer den ene av dem som oppfører seg så barnslig og litt tullete. Så hun er liksom, ja, du vet. Da har jeg kommet ut, og beklager for å hoppe, for det siste klipp dere så var jeg litt pigg. Og nå har jeg sovet litt, så nå skal jeg til parken en tur og se hva som skjer der, for det er et eller annet som skjer, som du sikkert hører i bakgrunnen. Så det synes jeg blir spennende, så er det bare og bli med på denne lydturen. Da har jeg vært og sett på en sånn små konsert på like ved Torshov, eller Torshovparken. Det var tydeligvis noe med musikkstudio for ungdommer, sånn er sannsynligvis gratis. Og de hører dem i bakgrunnen. Det var jo koselig å se på, og jeg beklager for ikke var så veldig lang videoblogg, men sånn er det. For ikke alltid blir så like lang. Jeg prøver å ligge på 7 minutter. Men jeg er litt usikker hvor lenge jeg ligger på, men jeg finner ut etter redigering. Husk å like denne videoen hvis du likte den, ta og kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på, og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi det setter jeg stor pris på. Så ses vi til neste gang. Ha det bra!